Kautokeino gamlehjem sterkt skada av brann. Fredag 6. oktober 1967, Finnmark Dagblad. Det lyktes å begrense ilden til den gamle fløy. Ved 11-tiden i går formiddag ble det varslet brann fra Kautokeino syke- og gamlehjem, der det hadde tatt til å brenne i et av rommene i andre etasje i den gamle fløyen. Brannmannskapene fra kommunen og fra Luftforsvaret kom hurtig til stedet, og likeså var det mange frivillige fra bygda som kom til. I første omgang konsentrerte man seg om å få evakuert de gamle og syke, i alt 30 stykker. I biler ble de transportert til statens skoleinternat. Brannvesenet i Alta var også blitt varslet, og det gikk nøyaktig 2 timer og 10 minutter fra de ble varslet og til de var på brannstedet. I mellomtiden har de lokale brannmannskapene fått kontroll over ilden, slik at det nærmest bare var etterslokking som sto igjen. I gamle fløyen ble 3-4 rom brannskadet, samtidig som det store røyk- og vannskader i hele fløyen. Derimot ble den nye fløyen så å si uskadet. Skadene vil nok beløpe seg til opp til flere tusen kroner. Innboet, bortsett fra det som var på de rom som ble brannskadet, ble berget ut. Brannårsaken ikke helt klarlagt, men mye tyder på at en av pasientene har vært uforsiktig med røyking på senga. I Kautokeino ble det gitt honnør til brannmannskapen som utførte et godt arbeid. Samtidig kan vel denne brannen være et varsko om at den lenge omtalte brannbilen må bli skaffet. Med en slik bil ville nok skadene blitt ytterligere begrenset. Jeg heter Gunhild Paulen, og jeg er fra Karasjok. Og jeg er 84 år, og er sykepleier. Mun ammale Samigili Niljas Hansa Gotnil. Jeg har studert i Oslo, og kom til Kautokeino som sykepleier like etterpå i 65. Det var Samemisjon som eide sykestua og gamlehjem den gang. Og det var 2-etasjes bygning der. Den ene delen, det var sykestuedelen, og den var oppe i 2. etasje, og nede var det gamlehjem. Og der tror jeg vi hadde da 3 rom for de gamle, med 6 pasienter nede, og 3 rom oppe til sykestua. Pluss oppe var det også barnestue. Vil huske at det kunne være en 4-6 senger der. Og sånn som jeg husker bygningen var at nede så var det jo 2 stuer. Den ene var til pasientene, og den andre til betjeninga. Pluss i andre enden, der bodde bestyrerinnen. Og oppe i 2. etasje, i tillegg til de sykerommene, så var det også føde- og barselstue. Pluss et stellerom for babyer. Og i andre enden av bygningen oppe, der var det plass til, eller 3 rom til betjening. Og da jeg kom der, så var vi 2 sykepleiere som bodde oppi der, pluss en av de her andre betjeninger. Og det var også dusj og klosett. Den tid så var det jo ikke snakk om noe brannøvelser.
i det hele tatt. Jeg kan ikke huske at vi hadde noe brannøvelse i den tid. Og det merkelige var jo også det at oppe i annen etasje hvor det var sykestue, så var det jo en bratt trapp som gikk opp. Så det var ganske vanskelig i enkelte tilfeller å fære opp med en pasient som lå i båret. Det var tungt, og vi måtte jo alltid være 4 stykker for å bære båra opp, og båra ned igjen. Og var det dødsfall, så var det da å legge de ned i kista, og bære alt ned den trappa, bort til låven. For der var bårerom. Jeg hadde jobbet i 2 år på sykestua. Så opplevde vi en brann der. Og det var i oktober i 67. Jeg har fått tidfestet det til 5. oktober 67. Plutselig så hadde jeg ansvaret for hele greia. Vi var 3 sykepleiere da jeg begynte der. Og da et par dager, eller uka før, så hadde bestyrerinnen tatt permisjon og reist sørover. Og andre sykepleieren, hun hadde fri dag. Og hun bodde det rommet som hun hadde var ved siden av barnestua. Og det var ofte at hun ikke fikk sove så godt på natta, for det var så lytt mellom de rommene der. Og hvis det kom nye unger, og det var jo veldig ofte ungeskrik der, så hun hadde store problemer med å sove. Og da hadde hun fridag den dagen det begynte å brenne. Og da hadde hun funnet ut at jeg reiser til hytta som sykestua eide, på andre siden av elva, et stykke unna. Der får jeg i alle fall hvile godt, sove godt. Og det hadde hun gjort. Og så da hadde jo jeg ansvaret for alt. Og da hadde vi også fått, det var bygd sykestuedelen, og den våren ble den ferdig i mai-juni måned. Så vi hadde jo ganske mange pasienter der også, pluss at det var fullt både på den gamle delen også. Og jeg vil huske at vi den dagen, den morgenen, hadde 31 pasienter inne. Til og med hadde vi hatt en fødsel midt på natta. Den oktoberdagen så våkna vi til nydelig vær. Jeg husker enda at det var sol også. Og vi hadde jo fått gjort unna i morgenstellet og frokost, og var kommet til middag, og den ble jo da servert 12:00. Og jeg mener det at vi var 4 stykker på jobb.
Ja, vi hadde 2 16-åringer ansatt der. Og den ene het Solbjørg nå Valiu og bor i Kautokeino. Og den andre het Dagrun, men jeg husker ikke etternavnet hennes. Ja. Pluss at det var en til som jeg ikke... Hun heter vel Kristine, men jeg husker ikke etternavnet hennes heller. Og hun var nok litt eldre enn de 2. Og vi hadde begynt å servere middag, klokken var 12. Plutselig kommer en, og det begynte å brenne opp i annen etasje. Og det var jo gamle og skrøpelige pasienter der. Plutselig kommer det en i full fart ned. Det brenner her. Og jeg for opp, og da hadde en av de begynt å slokke brannen, men måtte i full fart ut derfra. Og det var jo bare å rope ut at her brenner det. Og de som klarte å komme seg ned fra annen etasje, det var 2 trapper ned, men den ene delen, der hvor brannen hadde oppstått, der kunne de ikke bruke, men i motsatt side, den trappa, der kom de som klarte å gå selv ned. Det var et par stykker. Og vi fikk jo tømt både den første og opp i annen etasje. Men det var 2 som var oppe og var veldig skrøpelige. Og det er jo faktisk et under at man klarte å få dem ut. For det var en av de her som var diakon der i Kautokeino i den tid, som gikk opp, og plutselig så kunne han skimte et menneske gjennom røyken der. Så han klarte jo å få tak i den, og fikk dratt han ned trappa. Pluss at det var en dame til som også ble dratt nedover trappa og ut. Men heldigvis så var det jo en brannvegg der mellom det nye bygget og det gamle. Så derfor så kom ikke, og det kom ikke røyk inn heller i den nye delen, vil jeg huske. Men vi måtte jo få alle sammen ut i den nye delen også. Vi var veldig heldige. Sykestua ligger jo ganske høyt oppe, sånn at når da ilden slo gjennom vinduet, flammene kom ut, så oppdaget bygdefolket at der er det brann. Så de kom veldig fort til hjelp, og også brannvesenet kom fort. Så vi fikk jo god hjelp med en gang. Og da begynte jo også evakueringa. Og sikkert, uten at jeg kan huske det, så ble det tatt en avgjørelse at alle skulle fraktes til gymnastikksalen på skolen.
Og det måtte jo være biler der som tok seg av de, uten at jeg klarer å huske det. For jeg hadde jo nok med å få tømt ut den nye delen også. Og hvor den her mammaen og babyen ble fraktet, om de for hjem, det klarer ikke jeg å huske. Men i alle fall, så var vi jo også så heldige. Midt oppi alt det der, så var det skolefri, en uke skolefri, eller var det 14 dager? I alle fall var det en uke. Og da var internatet tømt. Barna hadde reist hjem, og så fikk vi plassert alle pasientene på internatet der. Og selvfølgelig så måtte man jo da frakte alt bort, både av sengetøy, av utstyr, det som trengtes, vaskefat og såper og håndklær og sengeskift og alt. Det måtte over. Men også der fikk vi veldig god hjelp av folk i bygda. Helt enestående. Vi oppholdt oss der det måtte være i alle fall vel en uke på internatet. Og selvfølgelig, det var jo veldig mye vannskade på den delen det brente. Og jeg ville også tro det, for kjøkkenet var nede i underetasjen, i sokkeletasjen. Så jeg vil ikke tro at det kunne lages noe mat der. Men vi hadde jo heldigvis fjellstua ved siden av, som også Sammisjonen eide. Så jeg vil tro det at den maten som skulle ordnes til pasientene på internatet, at det var fjellstua som tok seg av det. Så på den måten så klarte vi å berge oss veldig, veldig fint. Og det gikk utrolig bra. Og bestyrerinnen som hadde reist, hun kom fluksens tilbake. Jeg tror hun var der 2 dager etter. Og fikk satt i gang et enormt arbeid for å få rydda og vaske ut og berge og kaste det som ikke kunne brukes opp fra 2. etasje. Så i løpet av 14 dager så kom vi i orden. Selvfølgelig den delen der det brant. Der måtte det gjøres mye mer, og bygd om og antagelig. Men vi som hadde de rommene, vi 2 sykepleiere pluss en av de andre betjeninger også, vi flyttet over til fjellstua og hadde rom der en tid fremover. Men det som også ble ødelagt mye av, det var jo på kvisten oppe i 3. etasje. For der var jo lagret enormt mye.
Og vi hadde jo også, det her var jo i oktober måned, så alt av vintertøyet hadde vi som bodde der oppe i 3. etasje. Og mye av det var jo røykskader. Og noe var også brent litt. Det som jeg plutselig kom på nå, og det som jeg ikke husket å si, var også at legen var borte den dagen. Han hadde kontordag i Masi og var der. Og han ble jo oppringt med en gang, og han kom også i full fart og ordnet opp i ting. Og jeg husker at vi da på ettermiddagen, kveldinga, hadde et møte. Vi betjeninger som hadde opplevd det her på dagen, og legen. Ja, legen var doktor Vannbakk. Vannbakk var jo alene lege da i Kautokeino. Og jeg tror nok det at det var ganske umenneskelige forhold der. Eller jeg kan jo si det at den tid så måtte jo legen fære på sykebesøk hjem. Det er ikke sånn som nå at de syke kommer til kontoret, til sykestua. Og det hadde jo også vi på sykestua. Vi gikk jo med bakvakter hele tida, vi sykepleiere. For det var ufaglært betjening på jobb på natta. Det var jo ikke noe, hverken hjelpepleiere eller noen annen utdanning enn kanskje bare folkeskole. Og muligens fremmedskole. Sånn at, men jeg må jo, når jeg tenker tilbake, så synes jeg at de gjorde et fantastisk godt arbeid. Og de var så observante at jeg var veldig imponert over betjeningen som var der. Og når jeg tenker på at de begynte som 16-17-åringer på arbeid, og uten noe utdanning, så var det enormt stort.